Hei og velkommen til denne videoen om forhistorisk tid, eller historien før historien. I denne korte lille videoen vil jeg forsøke å gi et overblikk over de lange linjene i menneskets historie. Det jeg skal ta for meg er i stor grad den tida som ligger i forhistorien, et begrep jeg straks skal komme nærmere inn på. I det følgende vil jeg kort se på menneskets opphav og spredning ut fra Afrika. Deretter kommer det litt om den første store revolusjonen i menneskets historie, nemlig innføringen av jordbruket, og hvordan det igjen la grunnlaget for de første byene og sivilisasjonene. Hele den lange tida mennesket har vært på jorda utgjør omkring 2,5 millioner år. Denne tida kan vi dele i to deler, nemlig forhistorie og historie. Forskere omtaler gjerne da historien som den tida vi har skriftlige kilder fra, noe som vil si omkring 6-8000 år. Det er omkring så lenge siden de første skriftspråkene oppsto i området som kalles for Mesopotamia, altså som er området mellom elvene Eufrat og Tigris i det nåværende Irak. Forhistorien er dermed perioden fra tida før vi har bevart skriftlige kilder, noe som dermed utgjør mesteparten av den faktiske tida mennesket har vært på jorda. Når det gjelder menneskets eldste periode og de første menneskene, så vet vi dermed svært lite. Vår kunnskap bygger i hovedsak på relativt få arkeologiske funn. Dermed skal det også svært lite til for å endre vår kunnskap om denne perioden, slik som for eksempel et funn av fotavtrykk eller beinrester. Det skjedde blant annet så sent som i 2003, da det ble funnet beinrester i en hule på øya Flores i Indonesia, av en til da helt ukjent menneskeart, som da fikk navnet Homo floresiensis, eller populært kalt hobbitmenneske på grunn av den lave størrelsen. Lenge trodde vi nemlig at neandertalerne var den eneste andre hominiden som hadde levd samtidig med det moderne mennesket. Men undersøkelsen av beinfunnet fra Indonesia viste at Homo floresiensis hadde levd så sent som for omkring 12 000 år siden. Et av de mest grunnleggende spørsmålene i all menneskelig tankegang er hvor kommer vi fra? Kulturelt sett har ulike kulturer og religioner forsøkt å gi ulike svar på det spørsmålet. Men vitenskapen har nokså entydig pekt på Afrika som menneskets vugge. Men menneske, eller homo på latin, slik vi kjenner det, oppsto ikke brått og plutselig, men snarere over lang, lang tid, og menneskefamilien har flere fjerne slektninger. I biologien deles alt liv på jorda inn i et skjema etter familie, slekt og art. Mennesket tilhører overfamilien Homonidea innenfor ordenen primater. Denne gruppa deles i to mellom gibboner og andre store menneskeaper, som inkluderer sjimpanser, dvergsjimpanser, orangutang, gorilla og da også menneske. Den samla tida mennesket har vært på jorda er egentlig svært kort. Mens jorda ble danna for omkring 4,6 milliarder år siden, og de første livsformene oppsto omkring en milliard år seinere, så er det omtrent 2,5 millioner år siden menneskeslekten skilte seg ut fra de andre hominidene. Det avgjørende her var at mens de andre medlemmene av overfamilien Homonidea fortsatte å leve i eller nært tilknyttet trær, så begynte mennesket å gå på bakken, noe som kom til å prege både kroppsbygging og levesett. Mennesket utviklet seg deretter over lang tid og har bestått av en rekke forskjellige menneskearter som er kommet og gått. Foruten en rekke forløpere er de eldste funn av urmenneske, Homo habilis, da oversatt til det dugelige mennesket, nærmere 2 millioner år gamle. Hjernestørrelsen på Homo habilis var forholdsvis beskjeden, omkring halvparten av et moderne menneske. Men dette var den første arten som var i stand til å produsere steinredskaper. Senere fulgte Homo erectus, altså det da oppreiste mennesket, for omkring 1,9 millioner år siden, før det arkaiske mennesket, Homo sapiens, oppsto for omkring 400 000 år siden. Fossiler tyder på at disse menneskene fysisk sett ligna på oss, men hodeskallene tyder på at hjernekapasiteten var mindre. Utviklingen deretter resulterte i to andre arter. Den ene, Homo neandertalis, altså da neandertalerne, var en menneskeart som ligner på oss, men var lavere, hadde en kraftigere kropp og et kranie med en forholdsvis lav panne.
slik vi ser av vår dresskledde kamerat på bildet, som er hvordan en kunstner forestiller seg hvordan neandertalerne hadde sett ut i dag. Fossilfunn og gentester tyder på at det moderne mennesket, Homo sapiens sapiens, utviklet seg i Afrika for omkring 130 000 år siden. For omkring 30 000 år siden forsvant neandertalerne. Sannsynligvis ble de utkonkurrert av det moderne mennesket. Men nyere funn tyder på at de to menneskeartene både har omgått hverandre, og gentester har vist at de to artene også parret seg. Men nøyaktig hvor mye av neandertalerne som lever videre i oss er omdiskutert, og antageligvis noe videre forskning vil gi et bedre svar på. Innenfor forskningen har det tradisjonelt vært to konkurrerende teorier om menneskets tidlige opphav og spredning. Den ene hevder at mennesket oppstod på forskjellige steder rundt om på jorda, og at vi dermed ikke er én art med ett opphav. Denne teorien kalles polygenese, og er i dag i stor grad forlatt av de fleste forskere. Den andre teorien derimot kalles afrikansk monogese, og argumenterer for ett felles afrikansk opphav. Den er nærmest enerådende blant forskere i dag, og støttes også av arkeologiske funn og moderne gentester. Det gentestene har demonstrert er at mennesket utvilsomt er én art, og at vi kan spores til ett felles opphav. Den genetiske variasjonen mellom mennesker rundt om på jorda tyder på at våre forfedre ble adskilt fra én felles menneskelig befolkning for omkring 20-50 000 år siden. Det disse testene også viser er at den genetiske variasjonen er størst mellom mennesker i Afrika. Siden genetiske forskjeller øker for hver generasjon, tyder dette på at mennesket har levd lenger i Afrika enn noe annet sted. For omkring 50 000 år siden begynte de første menneskene å vandre ut fra Afrika. Det forskere for øyeblikket ser for seg er at først små grupper begynte å bevege seg ut fra det afrikanske kontinentet via Sinai-halvøya i Egypt, eller over Rødehavet fra dagens Eritrea til Arabia. Herfra spredde mennesket seg videre til nær sagt alle kontinent. I arkeologien kalles denne perioden for eldre steinalder, eller paleolittisk tid. Med avansert redskapsteknologi, et godt utviklet språk og evne til å samarbeide og planlegge, spredde Homo sapiens seg raskt utover på kloden. For omkring 45 000 år siden var Europa, Asia og Australia befolket. For omkring 18 til 16 000 år siden, da isbreene var på sitt største under forrige istid og havnivåene lavere, vandret jegere fra Sibir inn i dagens Alaska. Og noen tusen år senere hadde mennesket spredt seg til hele det amerikanske kontinentet. Dette var dermed den første globale prosessen i menneskets historie. Den første store revolusjonen i menneskets påfølgende utvikling var jordbruksrevolusjonen, også kalt den neolittiske revolusjonen. Dette var den viktigste forandringen i menneskets historie fram til da. Til sammenligning skjedde den andre store revolusjonen i menneskets historie først mye senere, med det som da omtales som den industrielle revolusjonen på 1700- og 1800-tallet. Til tross for at vi bruker begrepet revolusjon, som vi gjerne ser på som brå og store endringer på relativt kort tid, så var overgangen til jordbruk en veldig langsom prosess. Faktisk tok det flere tusen år før jordbruket ble det viktigste næringsgrunnlaget for menneskene. I eldre steinalder levde menneskene stort sett i mindre grupper, såkalte jeger- og sankersamfunn. Disse førte en nomadisk livsstil og var avhengig av å bevege seg over store avstander for å skaffe føde. Dette gjorde det dermed også vanskelig å samle seg rikdom og skapte ganske egalitære samfunn, der alle deltok i arbeidet med å skaffe mat til gruppa. Jordbruket derimot snudde opp ned på det. Jordbruket oppstod på minst to forskjellige steder uavhengig av hverandre, nemlig i Midtøsten for omkring 11-10 000 år siden, og senere i Amerika omkring 7000 år senere. Det første åkerbruket er kjent fra områdene som gjerne kalles for den fruktbare halvmåne. Det er de områdene som på kartet former en halvmåne fra det nordlige Irak, gjennom det nordlige Syria og det sørlige Tyrkia, og sørover igjen gjennom Syria, Libanon og Israel. Menneskene begynte her å leve bofast. Samtidig ble en rekke dyre- og plantearter temmet og kultivert. Menneskets favorisering av visse trekk førte til evolusjonære endringer hos både dyr og planter.
Den eldste formen for jordbruk var svibruket, noe som medførte at mennesket måtte forflytte seg når jordas ressurser var uttømt. Etter hvert derimot oppstod mer permanente bosettinger, men det fantes også grupper som fortsatte med en nomadisk livsstil. Domestiseringen av store pattedyr la nemlig grunnlaget for en ny form for nomadiske samfunn, de såkalte pastorale nomadene. Det var gjetere som drev dyreflokker fra sted til sted for å beite, og som ofte holdt til i utkanten av jordbruksområdene, noe som igjen førte til regelmessige konflikter med jordbrukerne. Noen av de første og viktigste husdyra var gris, sau, geit, ku og esel. Disse ga ikke bare verdifulle proteiner i form av kjøtt eller klær, i form av skinn, men også fornybare produkter som ull og melk, samt arbeidskraft som trekk og ridedyr. På sikt fortrengte jordbrukerne, jegerne og sankerne fra de gode og fruktbare områdene. Det skyldtes flere årsaker. Jordbruket ga generelt høyere avkastning av energi i forhold til areal, samtidig som jordbrukerne kunne supplere kosten med jakt og sanking. Det skapte grunnlag for en sterk befolkningsvekst. Dette var delvis mulig fordi kvinner som bodde fast kunne føde barn med kortere mellomrom enn kvinner på vandring, og delvis fordi kornprodukter kunne bearbeides til grøt som var godt egnet til spedbarnsmat. Det var imidlertid en bakside ved overgangen til jordbrukssamfunn. Bofast liv og husdyrhold førte til at smittsomme sykdommer lettere smittet over fra dyr til mennesker, og også at det spredde seg raskere. Jordbrukere hadde også et mer ensidig kosthold enn jegere og sankere, samtidig som jordbruk var mer arbeidsintensivt. På sikt ble menneskene dermed lavere og skrøpeligere. Mens de første jordbrukerne levde i slektsamfunn på samme vis som jegere og sankere, endret disse strukturene seg i takt med at mennesker ble bofast med eiendom. Eiendom medførte ofte utfordringer tilknyttet konfliktløsning og behov for beskyttelse, mens økt produksjon la grunnlaget for de første sivilisasjonene. De første jordbrukssamfunnene vokste fram i Midtøsten, og de samme stedene ga siden opphav til riksdannelser, senere sivilisasjoner, noe som skjedde i Midtøsten, i Nildalen, i Sør- og Mellomamerika og i de kinesiske elvedalene. Slike samfunn bestod til å begynne med av bare noen små landsbyer med et titalls til noen få hundre innbyggere. Disse bosettingene kunne stå i kontakt med hverandre for å bytte varer som ikke var tilgjengelige overalt, noe som skapte handelsnettverk. Det å leve slik i grupper ga en bonus i form av beskyttelse, men gjorde det også lettere å samarbeide om produksjon i jordbruket. Dermed oppstod sterke sosiale, økonomiske og religiøse fellesskap. Det medførte evne til å samle seg rikdom og ressurser, noe som skapte økt sosial differensiering og mer hierarkiske samfunn. I motsetning til jordbruket var ikke utgangspunktet for de første bydannelsene den fruktbare halvmåne, men snarere de varme og regnfattige områdene mellom elvene Eufrat og Tigris i det sørlige og sentrale delene av dagens Irak. De eldste byene vi kjenner til fra området omkring Mesopotamia oppstod for omkring 4000 år siden. Her var det for lite nedbør til å drive jordbruk basert på regn alene, men elvene la grunnlaget for kunstvanning. Det teknologiske nivået dette forutsatte resulterte i utviklingen av den neste forbedringen av jordbruket, nemlig da det intensive vanningsjordbruket. Det var imidlertid svært arbeidskrevende, men medførte til gjengjeld en høyere avkastning, en sterk befolkningsvekst og at et forholdsvis stort antall mennesker kunne sysselsettes utenfor matproduksjon. Resultatet var framveksten av byer som ikke bare kontrollerte store omland, men som fikk religiøse, politiske og økonomiske sentrumsfunksjoner. Et av de eldste bysamfunnene vi kjenner var Uruk i det sørlige Irak. Allerede for 6500 år siden lå det et stort tempel her, omgitt av en rask voksende by som tok opp i seg landsbyen i nærområdet. Tempelet i Uruk var derimot ikke bare et sentrum for religionsutøvelse, men også et kjempestort kornlager. Et pressende behov for å ha oversikt over tempelets eiendommer, inntekter og utgifter la grunnlaget for framveksten av de eldste skriftsystemene, og dermed begynnelsen på historien. Samtidig var det i byene også andre spesialiserte grupper, slik som murere, kobbere, smedere, vevere, prester og byråkrater, mens handelsfolk og diplomater holdt kontakten mellom Uruk og andre byer hundrevis av kilometer unna. Sumer er navnet på den sørlige delen av Mesopotamia, og har dermed også gitt navnet på den første sivilisasjonen vi kjenner til.
Senere etter sumererne fulgte akkaderne, babylonerne og til slutt hetittene i disse områdene før vi kommer til Egypt.